sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Kroppens teologi, en kommentar til pave Johannes Paul den 2. Onsdagskatekeser av Eirik Ambrosius Stenhoff. Totus tuus ego sum, et omnia mea tua sunt, accipio te in mea omnia, prebe mii cor tuum Maria. Episode 20. Kjærligheten i Guds plan. Høysangen og Tobits bok. Katekesene 108-117. Del 3. Tobits bok. Kroppens språk og liturgiens språk. Katekesene 114-117. Helt til slutt i denne episoden skal vi se på pavens refleksjoner over Tobits bok, som følger umiddelbart etter refleksjonene over høysangen. Tobit er en gammeltestamentlig bok som er del av den bibelske kanon i den katolske kirke, men regnes av protestantiske kirkesamfunn som et apokryft skrift. Det ble skrevet omkring år 200 før Kristus, og tar sitt navn etter Tobit, en from jøde av Naftalis stamme. Som pav Johannes Paul den 2. Skriver, bærer Tobit preg av å være en slags jødisk midrasj, altså en tekst som har til hensikt å utlegge skriften og være til moralsk oppbyggelse. I sentrum av denne boken står fortellingen om Tobias, Tobits sønn, som gifter seg med Sara, og beskrivelsen av den ekteskapelige kjærligheten mellom dem er en viktig grunn til at boken leses ikke bare i liturgien i det alminnelige kirkeår, men særlig i den katolske ekteskapsliturgien. Engelen Rafael er en viktig skikkelse i boken. Han utsendes av Gud for å helbrede Tobit fra sin blindhet, og for å gi Sara Tobias til ektemann. Paven leder vår oppmerksomhet mot et utsagn mot slutten av 6. kapittel, som beskriver Tobias' kjærlighet til Sara. Hans hjerte hang fast ved henne. Og dette knytter han til det vi leser i høysangen om at kjærligheten mellom bruden og brudgommen er sterkere enn døden. Sara hadde vært gift med 7 menn, men de hadde alle dødd på bryllupsnatten, like før de kunne fullbyrde ekteskapet med henne. Og de hadde dødd, forteller teksten, fordi en ond ånd hadde gått i dem. Det var denne onde ånden Herren nå skulle utdrive og helbrede Sara fra, gjennom sin engel Rafael. Og denne bakgrunnen er derfor viktig for Tobias' egen kjærlighet til Sara. Han visste at ved å gifte seg med Sara sto han selv i fare for å kunne dø når som helst. Han måtte med andre ord gjennomgå en prøve, sier paven, der ordene fra høysangen virkelig fikk en konkret og dramatisk betydning for hans liv. Paven sier at i denne prøven seiret livet over døden, fordi kjærligheten til Tobias og Sara åpenbarte seg som sterkere enn den. Hvordan kunne dette skje? Før bryllupet hadde Rafael befalt Tobias om at de på bryllupsnatten først måtte vende seg til Gud i bønn. Og når tiden så kommer for bryllupet, sier Tobias til Sara: «Stå opp, min kjære, og la oss påkalle vår Herre og bønnfalle ham om å vise nåde og bevare oss.» Deretter ber Tobias: «Lovet være du, våre fedres Gud, og lovet være ditt navn, fra slekt til slekt i alle tider. Himmelen og hele ditt skaperverk skal lovprise deg til evig tid. Det var du som skapte Adam, og ga ham hans hustru Eva, som hjelper og støtter. Menneskeslekten stammer fra dem.
Det var du som sa, det er ikke godt for mannen å være alene. Jeg vil gi ham en hjelper, en som er hans like. Nå tar jeg denne min kjære til hustru, ikke av uren lyst, men av et udelt hjerte. Jeg ber deg, vis din miskunn mot meg og mot henne, og la oss eldes sammen. I denne bønnen ser vi en ny dimensjon ved kjærligheten, som etter pavens oppfatning ikke fanges opp i høysangen. Her ser vi først og fremst hvordan menneskelig kjærlighet alltid er situert i en større kamp mellom det gode og det onde. Mens i høysangen, sier paven, er det som om de elskende lever i en slags abstrakt verden, hvor denne kampen ikke finner sted. Men fylden av menneskelig erfaring peker oss snarere i retning av det vi leser her i Tobits bok. Og dette er en kjærlighet som altså er realistisk. Sitat: «Sannheten om kjærligheten mellom ektefellene i Tobit blir ikke bekreftet gjennom ord som uttrykker en ekstatisk kjærlighet, som i høysangen, men gjennom valg og handlinger som tar over seg hele tyngden av den menneskelige eksistens i foreningen mellom de to.» Sitat slutt. Og grunnen til at denne kjærligheten seirer og ikke dør, sier paven, er fordi den ber. Og den anerkjenner at styrken kommer ikke bare, eller engang først og fremst, fra de elskende selv, men fra Gud som er kjærlighet og styrken til å leve den. Her har vi altså et grunnleggende perspektiv på all kjærlighet, og ikke minst ekteskapelig kjærlighet, for at et ekteskap skal kunne lykkes i trofasthet og varighet, må begge ektefeller anerkjenne at Gud har gitt dem til hverandre først, og stadig be om styrken til å være trofast og modnes i trofastheten. Paven sier at Tobias' og Saras bønn kan forstås som en modell for hele den kristne liturgi, som nettopp er kirkens måte å be om at Guds kraft må være med oss i en verden som byr på prøvelser og motgang. Prøvelser for vår trofasthet mot Gud. Vi ser også hvordan bønnen har en kosmisk dimensjon. Tobias knytter kjærligheten til dit som de to deler, til den kjærlighet som har skapt himmelen og hele skaperverket, som nevnes her. Og deretter viser Tobias til skapelsen av mennesket. Og han sier, det var du som skapte Adam og gav ham hans hustru Eva, som hjelper og støtter. Menneskeslekten stammer fra dem. Han viser til hvordan Eva i henhold til 1. Mosebok 2 ble skapt som en hjelper for Adam. Paven fremhever hvordan denne teksten fra skapelsesberetningen fremstår som en helt vesentlig del av Tobias' religiøse bevissthet, og indirekte for forfatteren bak dette skriftet. Det er dette som er Guds plan for mennesket fra begynnelsen av, og det erkjenner vi i det levde livet. Samtidig antyder bønnen noe av den kampen i menneskehjertet etter syndefallet. I det han sier, ikke av uren lyst, men av et udelt hjerte. På denne måten, sier paven, sitat, peker han på det renselsesøyeblikket som kroppens språk må gjennomgå når en mann og en kvinne forbereder seg til å uttrykke det sakramentale tegnet på ekteskapspakten. Sitat slutt. For å kunne tale kroppens språk slik kroppen er ment til, må ekteparet virkelig komme til en moden og lutret bevissthet om hva kjærligheten deres for hverandre faktisk betyr. Og dette vil paven si noe mer om mot slutten av katekesene, i skildringen av det han kaller for en ekteskapelig spiritualitet. Og det er i realiteten det som ekteparet gir uttrykk for
i Guds nærvær ved ekteskapsinngåelsen. På denne måten kan kroppens språk virkelig bli et liturgiens språk, sier paven. For i ekteskapet er det ektefellene selv som inngår og lever ut den sakramentale realiteten, som er et virksomt tegn på Guds egen kjærlighet. Bønnen avsluttes med et løfte om trofasthet. Jeg ber deg, vis din miskunn mot meg og mot henne, og la oss eldes sammen. Og det blir klart for oss her at Tobias og Sara betrakter sin kjærlighet langt fra som et selvrealiseringsprosjekt mellom to, slik vi har en sterk tendens til å gjøre i vår kultur. Nei, det er først og fremst et kall fra Gud. De erkjenner at de trenger Guds miskunn, ikke bare innledningsvis, så å si, eller ved ritualet, men hele veien og helt til de blir gamle og dør. Og det er jo dette som det katolske ekteskapsritualet uttrykker, i det begge parter sier ved inngåelsen av ekteskapet. Jeg tar deg til ekte og lover å elske og ære deg, være deg tro og bli hos deg i gode og onde dager, inntil døden skiller oss ad. Til slutt knytter paven disse refleksjonene over Tobits bok til Feserbrevet kapittel 5, som vi har brukt mye tid på i de foregående episodene. I Feserne 5, vers 28, heter det at mennene skal elske sine hustruer som sitt eget legeme. Den som elsker sin hustru, elsker seg selv. Og dette språket karakteriserer paven som personalistisk, akkurat som han gjorde det med skapelsesberetningen i 1. Mosebok kapittel 2. Det peker på den personlige realiteten i den kjærligheten som beskrives her. Paven oppsummerer dette som følger, det er et avsnitt som syntetiserer mange av hans anliggender i denne delen om ekteskapssakramentet og tegndimensjonen. Sitat: kjærligheten gjør i en forstand det andre jeget til ens eget jeg. Gjennom kjærlighet blir hustruens jeg så å si til ektemannens jeg. Kroppen er uttrykket for dette jeget. Den er basisen for dets identitet. Foreningen mellom ektemann og hustru uttrykker seg også gjennom kroppen, gjennom det gjensidige forholdet. Og kjærligheten forener ikke bare de to subjektene, men den lar dem trenge inn i hverandre på en så gjensidig måte, slik at de også kan sies å tilhøre hverandre i en åndelig forstand, at forfatteren av Efeserbrevet kan slå fast: den som elsker sin hustru, elsker seg selv. Jeget blir i en forstand du, og du blir jeg. Analogien mellom ekteskapelig kjærlighet og Kristi kjærlighet i kirken omtales i Efeserbrevet som et stort mysterium, på gresk et megamysterion. Mysteriet vil bare fullt utrealiseres i den kommende verden, hvor vi skal se ham, all kjærlighetskilde, som han er. Likevel er det altså ekteskapet mellom mann og kvinnen, og til og med menneskekroppen, som er utgangspunktet for analogien. Og det indikerer noe svært viktig, nemlig at Gud er opptatt av menneskelig kjærlighet. Han har skapt oss for å leve ut den kjærligheten, i pakt med sin plan for oss. Men hvordan skal den leves ut? Det er vårt tilbakevendende spørsmål. Og det var både fariseernes og disiplenes spørsmål til Jesus ved vesentlige anledninger. Fariseerne ville først og fremst sette Jesus fast, mens disiplene var på sin side i utgangspunktet villige og genuint opptatt av å følge Jesu lære. Refleksjonene over de siste episodene har kanskje fortalt oss noe mer om dette, og noe mer vil som sagt sies i et par av de neste episodene, hvor vi reflekterer over humane vite og en ekteskapelig spiritualitet.
Paven nevner her til slutt det Efeserbrevet sier om at ektefellene skal ha en ærefrykt for Kristus og respekt for hverandre. Og dette er sentralt, sier han, fordi det peker på hvordan ekteparet sammen må vokse til en, citat, åndelig moden form for den gjensidige fascinasjonen, det vil si for mannens fascinasjon for det feminine og kvinnens fascinasjon for det maskuline, som åpenbarer seg for første gang i første Mosebok, kapittel 2, versene 23-25. Sitat slutt. Det paven kaller for fascinasjon, altså den innsidige tiltrekning og interesse mellom mann og kvinne som eksisterer i kraft av at vi er skapt slik, kommer til uttrykk på en intens måte i høysangen, og så på en helt annen og kanskje mer modnet måte i Tobits bok. Men som vi har sett i en tidligere episode, er denne spiritualiteten en frukt av gudfryktighetens ånd, som Paulus nevner som en av den hellige ånds gaver i 1. Tessalonikerbrev. Fordi kroppen er skapt av Gud og er den hellige ånds tempel, plikter vi å behandle den med ærbødighet og ærefrykt. Den er ikke bare en verdslig og slags tom ting som vi kan skjøtte etter eget forgodtbefinnende. Den er teologisk, den tilhører Gud. Derfor må vi si at det ekteskapelige livet først og fremst må være et liv levd i den hellige ånd, der vi søker å komme til stadig større modenhet og visdom gjennom åndens gaver. I den neste episoden skal vi fordype oss i et viktig tema som har vært mer implisitt i de siste episodene, nemlig hvordan vi skal forstå sakramentalitet og tegnet i det hele tatt. Hva slags måte å erkjenne virkeligheten på er dette? Og som vi skal se, har vi særskilt dårlige forutsetninger for å skjønne dette i vår egen tid. Men det er vår overbevisning, og det er nok i tråd med pave Johannes Paul 2.s intuisjon, at for å kunne gjenreise ekteskapets og kroppens og hele menneskelivets ære, må vi først lære å se dem som et tegn på en virkelighet som overskrider rent naturvitenskapelige og empirisk målbare fenomener. Og det vil være vårt anliggende til slutt i denne delen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.